Christer! Jeg gjør det med vilje! Ja da. Ja da, ja da. Ja, skikkelig puss igjen da. Er det innvider? Ja, nå er jeg inn på høyre her, Christer. Åååååå. Kan jeg ta den veggen der? Ja. Ja, faktisk. Kan jeg ta den gjennom her? Ja, det. Kan jeg ta den gjennom bordet? Ja! Det er stakken! Fy faen. Åh, jeg har... Det var one hit! Vi tør ikke gå opp. Jeg er bare første boss. De to andre, det er siste og optional boss. Optional dead sea boss. Ja, nå var det ferdig. Ja, nå var det. Jeg skjønner at du ikke tørte å komme opp. Dropper han noe der med da? Rusted goyled coin. Goyled. Goyled. Der hørte jeg det selv. Faen. Ikke hver gang du får en goyled coin. Ai, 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 ai. Oi, det var dumt for det jeg hadde vært! Hvor blei du da? Så, ser du? Ja. Å, jeg er oppe der, da. Jeg nekter å tro det. Jeg kjøpte en bedre... hva heter det? Jeg klarer ikke bra til Christer. Sånn som gir deg hiv... HIV?! Champion Grand Theater. Det var ikke det jeg ikke vet. Ble jeg lam i tvunget av den der jalapeno? Nei, skjønner du. Jeg vet ikke det. Kommer den inn her? Jeg så det. Du drepte den, og så fikk jeg backstab på den. Oi. Så du det? Nei. Jeg kan innom her, Gaga. Jo. Det var fall damage. Den pisken din gjorde han så lav at han... Faen, en tups. Oi! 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 Satan! Ok. Og der kan bikkje fra himmelen! Ah, varmt, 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 varmt. Du har ikke stå under nissen-tegnen. Møst. Åh, fy faen for noen pupper, jeg så ikke. Åh, se der, ja. Om jeg gjør? Hello, girl! Oi! Jeg hopper! Faktisk, tenk! Nå gidder jeg ikke noen dævne, ja. Sorry, jeg blokka deg. Jesus. Nei, det var ikke det jeg tenkte på. Jeg tenkte på... Ja, noe faen, eller? Jenter, jenter. Kom forbi. Hva syns vi om kjøkkenarbeid? Jeg er veldig glad i det. Oi, nei, oi, nei. Stopp. Hei, stopp. La den her bli. La den være. Heia! Nå folk skal gjøre det her, ikke vi! Nei, du, nå må du jo roe deg. Så du det? What? Hva? Jeg fikk backstabben, men på hans skjerm så fikk han inn det siste slaget på meg, så vi fikk begge to likt. What? Nei, så tidlig! Nå gynner jeg! Jeg gynner ikke! Nå er det litt feste, men jeg håper de to røde skjønner at de må slåss. Det er så bare meg i kassen, det er morsomt.
Jeg vet ikke om det er en regjering. Korona, eller korona. Oi! Da fikk jeg seriøst ikke puste. Hva? Hvorfor feile? Tygger jeg på colaflaska? Helvete. Der kommer tissen min i en brusende fart. Det gikk fort. Sånn, da er vi ferdig. Jeg trodde du kødda meg en gang. Gå tann. Hvor er Holbrook? Du, jeg tror faktisk ikke at han så han. Må jeg bytte til Power Shot for bare mobben? Se da. Det er det sjukeste jeg har fått i hele mitt liv! Tør du parle den da? Nei, jeg vet ikke. Jeg bare skyter meg hele pakka, du. Ja. Du kommer sikkert å ta meg. Du får sikkert F-stopp og starme. Ok, jeg flipper. Kan du ta opp denne låten? Det er samme. Han må jo bli lei. Oi! Vunnet! Shit. What the fuck er det for noe? Hold meg. Ikke liksom snik meg full pakke. Og så skjer en liten handball på slutten der. Den der stemte. Kan du ta opp den der? Igjen med da. Lord of Death. Ok. Der er den. Der er den, ja. Han datt ned! Ja, prøv på det, ja. Prøv på hva da? Opp! Det var fuck healet! Fuck. Gå til den stegen du kom ned, Mathias. Ja. Harry Potter. Ja, det var jo dumt. Ja, oi. Det var jo dumt. Hva faen? Det må jeg teste ut etterpå. Bare sett på dried finger. Ja, jeg sa det. What does she? Are this a watcher? Det var litt sånn der Bloodborne feeling av de gutta her. Mhm, jeg digger det. Hva er det for deg? Bare si. Nei, jeg får ikke det. Klarer jeg det nå da, gammel? Må jeg bruke den der, faktisk. Hva var det for da? Hva? Jeg datt gjennom hele mappet! Du så det meg fort! Det her skal screenshare, ass! Å, jævlig bra timer, faktisk. Ikke sarkastiks. Sarkastiks? Faen, nå har jeg gjort det igjen. Jeg skal bare kaste kniv på den. Gå helt opp i trynet på den. Han står og peker, han har gitt opp. Her står den jo. Så datt den! Nei, det var ikke noe gøy. Hei, hvor datt den? Han bare skulle, han skulle slå meg. Se hva jeg får da. 14. 14.000? Hva er det du sa? Jeg tror. Ok. Hun er søt i ansiktet. Den rumpa. Det er litt... Nå er egentlig alt bestelt. Gulljura. De legendariske jura som jeg en gang skal klare å sprute på. Mark my words. As long as my name is villain, I will come on those tits. Yes.
Yes. Yes. Yes, certainly, yes, yes. Det var sånn, han. One step. Tre, to, en. Sitt våpen. Du slår, men du får også inn hits. Oi! Jeg tok tjenesten hans. Og jeg rullet til due! Sorry! Nei, ikke så sorry, han var ekkelig. Nå sparker jeg den, og så driver jeg den! Ta meg ræva! For jeg homofil! Bjarne Brembo kommer ut av skapet. Åh, jeg vil ha balla i munnen! Da backstab igjen! Hva faen da? Jeg snakker om fire, de klikker på meg. Jeg backstab igjen! Hva skjer? Christer, du må jo følge med. Neida. Jeg rekker jo ikke! Nei. Espen, jeg er så glad i det. Det er cringe, men jeg sier det. Jeg har bleed på tommeren. Her kommer det noen. Rett ved meg, eller? Hallo. Senter hun det også, eller? Ja. Hva skjer? Hva er det som skjer? Hahaha, tre konger bare... Det er som å se på grimmer, holdt jeg på å se. Jeg fortsetter som botter. Ja, det er som å se 10 mil foran når du løper og tar ut. Hva er det han her driver med? Se på akkurat det. Hva er det så... Han driver og troller oss. Han driver og troller oss. Ta da. Nei! What? Ja vel. Ok. Gå. Vet du det? Og da var Gunne ferdig. Nice. Det er sjukt. Nei, det er ikke det. Hva er det? Dyrt å være kar. Ja, da er det. Ja, ja. Du, jeg har gått meg vild. Hvor går jeg hen? Hæ? Der, ja. What? Nei, går det vild her? Ja, jeg begynte å gå i utgangen igjen, da. Ok. Det går så nærme meg. Tror du ikke jeg har spilt mot fisk før, eller? Fisken min funker ikke. Kom igjen da. Nei. Må dere finne på noe annet? Oi! Ah! Oi! Ok. Oi, du lagget! Hva faen? What? Jeg lagde ikke han andre, og så tok jeg nesten hele livet. Ja, jeg datt ned. Der var det. Skal vi se, jeg har... Jeg har høytaleren. Det er ikke det til heisen. Jeg ikke tar den. Det er veldig vanskelig. Kom igjen, kom igjen!
Han skal ta han. Han. Ja, vi må da. Han ene må holde seg litt unna.